av musikken. Før vi begynner, så vil jeg bare si at vi har fått veldig mange nominasjoner i år. Og alle er verdige på ulike måter. Så jeg vil bare lese opp de som har blitt nominert. Og så skal vi dele ut Espen Esther-prisen. Så den første jeg skal snakke om er Molly Øksnevad for hennes bidrag til skeiv litteratur og mot til å stå frem i mediene for bedre behandling for transpersoner. I begge sine romaner, men spesielt i sin nyeste, Feminin gange, fokuserer hun på en vakker og brutal måte hvordan det kan oppleves å være transperson. I tillegg er hun tydelig i sin aktivisme, også utenfor det hun skriver. Jeg mener Molly Øksnevad fortjener denne prisen, fordi hun på formidabelt vis viser både det hverdagslige og vanlige i livet til transpersoner, men også hvor smertefullt det kan være å leve med en kropp som ikke stemmer overens med hvem man er. Molly skriver ekstremt viktig litteratur, noe jeg håper hun fortsetter med i årene som kommer. Ja. Så neste er Sultan Hadadin. Hun er bare 19 år, men gjennom engasjement og arbeidet hennes på sosiale medier. Sultan kom ut i en alder av 12 år som en transjente, men på grunn av familien sin kultur og konservativt kristen tro ble hun ikke godtatt som seg selv. Hun driver med sosiale medier, har store plattformer på Instagram, har hun nådd 7000 følgere i Norge og rundt 19000 på TikTok, og flere millioner ser på sine kanaler. Hun bruker plattformene sine til å dele historien hennes, snakke om transerfaringen og opplyser andre om hvordan transpersoner har det i dag. Hun setter lys rundt transfolk sine problemer og er en aktiv kjent stemme i den offentlige debatten. Hun deltar under flere eventer der hun gjør noe lignende, som på SoMe, på panelsamtaler, stand-up pride, trans pride podcast og stiller opp som performance- og lip-sync-artist med sine rå triks og dansetalenter. Så ja. Og så er det meg selv. Jeg ønsker å nominere Isaac Bradley til årets utdeling. Isaac fortjener denne prisen fordi han bidrar med så utrolig mye for transmiljøet i Norge. Aller først vil jeg trekke frem hans deltakelse i Sykt ubehagelig spørsmål, hvor han åpent utleverer den forferdelige behandlingen transpersoner som oftest møter på hos Riksen. Han er også leder for PKI og bruker mye timer og krefter for å gi alle transpersoner et verdig helsetilbud. Utover dette er han en utrolig åpen og inkluderende person, og jeg hadde ikke hatt det så bra med meg selv om det ikke hadde vært for hans støtte. Det er sikkert flere ting jeg glemte og ikke vet om at han gjør, og han fortjener gjenkjennelse for alt det harde arbeidet han gjør. Så går jeg videre til Joakim Eide. Jeg ønsker også å nominere Joakim Eide. Joakim er aktiv på Black og sosiale medier, hvor han stiller seg kritisk til rosavasking og andre tilsynelatende skjev inkluderende utstillinger, rom, samtaler, med for eksempel artikkelen på Blikk, livet på utstilling, men ingen tilgang. Og det bunker skadelig samfunnssyn, og forstår begrepsbruken skjev ideologi i nettavisen. Han er reflektert og saklig, men skygger ikke unna alle følelsene som er involvert i hvordan samfunnet behandler oss transpersoner. Han hadde dessuten sin egen kunstutstilling på Bergen Kunsthall, navn Queering the Decks, Spirals, som både omhandler transglede, men også områder som skaper dysfori. I tillegg er Joakim også styremedlem i PKI. Og så har vi Alex Gosto. Alex Gosto jobber i Skeiv Verden og har i flere år jobbet som en pådriver innen det skeive miljøet, og spesielt for transungdom med minoritetsbakgrunn. Alex Gosto har bidratt til at flere ungdommer føler seg trygge i Norge, men også med seg selv. Altså transungdommer. Så har vi Alexander Sørlie. Alexander er tidligere leder i PKI og nomineres på bakgrunn av debatten som ble vist på NRK og Folkeopplysningen. Alexander har jobbet i mange år for transrettigheter og for intersekspersoner. Så går vi videre til Comrades Inc.
Og så lyder det sånn. Hei! Jeg ønsker å nominere grasrotgruppen Comrades Inc., som i flere omganger har klart å samle inn penger til både kjønnsbekreftende behandling og bedre materielle vilkår for benære og ikke-benære transpersoner. De har fokus på mutual aid og DIY. Gruppen er primært styrt av reserviserte queers med arbeiderklassebakgrunn. De gjør alt dette arbeidet uten å profitere på det selv, altså har de både vanlige jobber og familieliv ved siden av. I tillegg til å være integrert i aktivistiske lokalsamfunn, jeg synes de er helter som gir mange transpersoner den verdigheten den norske stat og den allmenne cis-heterobefolkningen nekter å gi. Og så har vi Kristine Marie Jentoft, og prisen bør gå til Kristine Marie Jentoft. Jentoft har til tross for stormen, transfobien og hatet hun har blitt utsatt for, stått stødig i kampen for transpersoners rettigheter og frihet. Jentoft tar de vanskelige og tøffe debattene og jobber aktivt for å bedre transpersoners liv og helsetilbud i Norge. Kristine Marie Jentoft er et forbilde for veldig mange. I mange år har hun kjempet for transpersoners rettigheter. Dette har ofte ført til en serie angrep på henne selv, som hun stort sett møter med rolig logikk og humor. Og så er det Lene Guttelsrud for helsestasjon for kjønn og seksualitet. Jeg ønsker å nominere Lene Guttelsrud til Espenesterprisen. Hun er en fantastisk psykolog som virkelig tar transpersoners liv og helse på alvor. Jeg opplever henne som en person som virkelig kjemper for transpersoners rettigheter, spesielt innenfor helsetjenesten. Hun fortjener virkelig denne prisen. Så det er veldig mange. Det er kjempemange. Så har vi Brita Møystad Engseth. Hun har brukt sin stemme til å jobbe for personer med kjønnsinkongruens. Hun har spesielt jobbet med TERFSA. I blant annet Blikk Magasin, kronikker i Dagbladet, på radio og hennes egne kanaler har hun stått på for transpersoner og ikke-binære. Det er spesielt viktig fordi hun har stått i den skjeve kampen i mange tider, og at hun ikke er stille der mange av hennes generasjon ikke sier noe. Ja. Håper inderlig at dere vurderer Brita til denne prisen. Og så har vi Thomas Tønseth. Mange transpersoner velger Thomas Tønseth som fastlege, og han har lange ventelister. Dette er det en grunn til. Jeg opplever at Thomas har en genuin interesse og omsorg for sine transpasienter. Han er respektfull og tar transpersoners helse på alvor. Tønseth har jobbet som lege i snart 30 år. Jeg vet også at han har risikert jobben sin for å kjempe for transpersoners rett til å få hormonbehandling utenom Rikshospitalets monopol. Tønseth har reddet liv til transpersoner og jobber aktivt for et verdig helsetilbud for transpersoner. Tønseth holder seg oppdatert på transhelse og transrettigheter og skriver artikler for å fremme et bedre helsetilbud. Han er godt kjent og godt likt i miljøet. Så har vi Asle Offerdal. Asle Offerdal er psykologspesialist og driver Offerdal psykolog- og rådgivningstjeneste. Han har jobbet med transpersoner i flere tiår, og alle i transmiljøet vet hvem Asle Offerdal er. Offerdal har reddet flere liv gjennom sitt arbeid som psykolog. Han har utredet, behandlet og vært en god støtte for mange transpersoner opp gjennom årene. Han oppleves som lidenskapelig opptatt av transpersoners helse og rettigheter. Han er en av de fagpersonene som forsøker å forene den nasjonale uenigheten i behandlingen av kjønnsinkongruens. Ja, så da skal vi dele ut Espenesterprisen. Og ja, jeg vet ikke, skal vi lage drumroll eller stomp? Ja, men uansett. Det var veldig vanskelig å velge. Velge én. Så det PKI-styret bestemte seg for var at vi måtte ha to priser. Så den ene er Espenesterprisen, og så har vi den andre som er PKI sin ærespris. Så den som mottar Espenesterprisen kunne ikke være her i dag, men det er HKS, helsestasjon for kjønn og seksualitet.
tildeles Espen Ester-prisen 2022. Så gratulerer til de. Og så til PKI sin ærespris. 1, 2, 3. Det Kristine Marie Jentoft som sitter her. Velkommen. Du kan gjøre akkurat hva du vil, sier Isak. Sannhet med modifikasjoner. ok, jeg har ikke planlagt noe tale, rett og slett fordi det har ikke vært tid. Jeg jobber i et felt hvor det går litt radig for seg til tider. Men jeg vil gjerne si det at jeg har gjort det jeg gjør nå, som jeg endelig får betalt for, har jeg gjort gratis i ganske mange år. Jeg har ikke gjort den jobben alene. Det ville ikke vært mulig. Mange av de andre som nominert, har jeg gjort den jobben sammen med. Og det litt det jeg tror jeg skal etterlate som sånn budskap, at jeg mottar prisen alene, men den jobben kun mulig på grunn av jobben som gjort sammen med så mange andre, opp igjennom veldig mange år. Noen som enda holder på, noen som har gitt seg, og noen som har holdt på i stor grad, og noen som har holdt på i liten grad. Og det ville ikke vært mulig uten. Vi ser det blir vanskeligere og vanskeligere å operere på det feltet her jevnt over. Og jo mer vi står sammen, til tross for vi ikke enige om alt mulig. Altså meg og halve transpolitisk utvalg i Skeiv Ungdom gjorde nesten ikke annet enn å krangle. Men det var sånn vi kom videre, liksom. Og takket være det så jeg såpass glup som jeg i dag. Litt sånn cocky sagt. Men det liksom min jobb å sørge for at jeg også løfter andre igjen etterpå. Og det, da vil jeg gjerne løfte alle de jeg jobber med, som var liksom transpolitisk utvalg i Skeiv Ungdom, så i FRI Oslo Viken, liksom, og så nå når jeg satt i sentralstyret, og så kom PKI, som var helt fantastisk og gjorde så rå innsats, og som gjør min daglige jobb lettere, og gjør det mulig for meg å si, å stå foran regjeringen og si, dere må gi disse folka mer penger. Den jobben de gjør så viktig, og det ikke mulig å gå fremover som land hvis ikke vi har PKI. Så ja, jeg gir meg der. Takk for meg. Tusen takk, Kristine. Og så vil jeg introdusere Ida, som skal spille for oss. Ja, så nå må vi klappe. Yay! Dette en sang jeg skrev ganske etter jeg kom ut som lesbisk da, og kom inn i mitt første forhold. Ja. I'm not so good with words, I tend to spit them out the wrong way. Wrong time, but when I'm with you, it doesn't matter what we do, we can lay in the grass and look at the clouds. And when I look into your eyes, all I see is a
to explain how safe I feel when you hold my hand. I can't explain how good this feels. I hope you understand. I wish we could lay here in the grass. Let the sun color our cheeks and your heart. So beautiful inside, and your smile is shining bright. Da tror jeg at vi skal ta en pause, og så vet jeg at i de andre byene så skjer det noe, men vi skal i hvert fall ha transkafé, og det blir samtale mens det transkafé, så vi skal ha kake, og ja. Og så kan, vet jeg at man kan sikkert kjøpe brus, og vi har noe drikke, saft og sånt. Men ok. Da ses vi neste gang for Espen Esther-prisen på neste Trans Pride. Og jeg tror vi kommer til å fortsette med PKIs ærespris også. Og hvem vet, det kan hende det blir det andre priser. Vi får se. Men ok, tusen takk.